Hei, navnet mitt Trine Jonsen-Svegård. Jeg jobber til Bristol Myers Squibb. I dag skal vi inn og snakke med Olav Jøsne. Da ønsker jeg velkommen til en ny episode i serien Cell Talk. Og i dag er jeg så heldig å ha fått med meg Olav Jøsne, som leder i Blodkreftforeningen i Norge. Litt av bakgrunnen for at jeg har lyst til å snakke med Olav er at han jo tett på pasientene. Og vi som jobber i legemiddelindustrien, vi kan jo ofte se pasientene stort sett som et nummer i en statistikk i forhold til de studiene vi har på medikamentene våre. Og da tenker jeg at vi har litt godt av, kanskje av og til gå ut av den der statistikkbobla våre og se litt mer på hvem pasienten er. Og da tenker jeg Olav en god representant for å fortelle oss litt om det. Og første omgang, Olav, det jo viktig at du forteller litt om hvem er Blodkreftforeningen, og hvilke pasienter representerer dere? Ja, takk for invitasjonen. Og det hyggelig å kunne snakke om Blodkreftforeningen. Og vi føler jo at vi forsøker i hvert fall å gjøre en innsats for å bedre livet til blodkreftpasienter. Blodkreftpasienter i Norge er innenfor ganske mange diagnosegrupper. Vi sier det 14 hoveddiagnoser, men så har jo alle ulike undergrupper. Organisasjonen ble etablert for 30 år siden i november i fjor. Og vi ser vår oppgave her og for eksempel stille med likepersoner. Jeg kaller det internt kolleger, altså at får man en diagnose som de forskjellige blodkreftsykdommene er, så kan Blodkreftforeningen hjelpe med å finne andre med tilsvarende eller samme diagnose, og som kan dele erfaringer med pasientene. Det er veldig viktig å kunne gjøre det, fordi vi ser jo at blodkreft er ganske komplisert. Det er veldig komplisert for de aller fleste som får diagnosen. Min erfaring, jeg snakker med folk, og jeg pleier å ta den lille undersøkelsen når jeg snakker i forsamlinger, hvor mange var det som forsto hva de ble fortalt da de hadde en type blodkreft. Og det gjelder jo for eksempel myelomatose, som vi skal snakke om nå. Hva forsto man når man ble fortalt at man har myelomatose? De aller fleste, for det første, er litt sjokk. Har jeg kreft? Har jeg en sykdom som jeg aldri har hørt om før? Det er et viktig utgangspunkt, fordi hele veien vil det være behov for informasjon. Så en ting er likepersonsarbeid, det andre er informasjonsarbeid. Altså at vi har seminarer, vi tar opp ting, vi jobber sammen med leger, sykepleiere, forskere og industrien for å få fram informasjon til pasienter som er stort sett både pasienter og pårørende er interessert i å vite mer om diagnosene. Det er til dels alvorlige diagnoser, men det er også diagnoser hvor det har skjedd enormt mye når det gjelder behandling, utvikling av medisiner. Og jeg kan jo si det også, blodkreft behandles med medisin. Det er ikke kirurgisk inngrep, det er ikke den slags behandling som man vanligvis bruker ved ulike krefttyper, men det er medisin, ulike avanserte medisiner, cellegift. Det er det som brukes i litt forskjellige former, inkludert når man i en del av diagnosene skal bruke eller foreta transplantasjoner, som er beinmargstransplantasjon. De oppstår fordi blodet produseres i benmargen, og da må man inn der og justere litt på de dårlige cellene. Vi skal komme litt tilbake igjen til det med medikamenter, tenkte jeg. Men bare to år til, altså. Ja. Vi jobber jo da som forening også for å påvirke litt beslutningstakere, helsesystemet, arbeide sammen med de enhetene som er i forhold til pasientene, og i det hele tatt være tilgjengelig for pasienter. Jeg har sagt det også.
Ja, og det jo veldig viktig. Jeg har jo på en måte sett deg i flere fora i forhold til det du har ramsa opp nå, den jobben dere gjør i Blodkreftforeningen. Jeg oppfatter jo deg som en veldig engasjert representant for den pasientgruppa her. Og da lurer jeg på, hva er det som på en måte er bakgrunnen for det engasjementet ditt? Hvorfor har du tatt på deg den jobben her i forhold til å være leder for Blodkreftforeningen? For det er jo en bakgrunn her. Det enkle svaret er, jeg håper å si at de ville ha meg i den rollen for organisasjonen, men årsaken til engasjementet i organisasjonen, det er at min rolle er pårørende, og jeg har vært gift med en som har hatt myelomatose, eller som hadde myelomatose. Og da ser jeg liksom hvilke utfordringer pasientene har med den diagnosen og andre diagnoser. Og hvis vi kan gjøre noe da til hjelp på dette, så er det det jeg prøver å gjøre. Mm. Det merkes jo at du har et voldsomt engasjement, som jeg sa. Jeg kunne tenkt meg å høre litt om den reisa dere hadde da, i forbindelse med den diagnosen kona di fikk. Den reisen var en 11-års reise. Hun fikk diagnosen myelomatose etter 3 brudd i ryggen. Og først hun ble sendt til var kiropraktor. Det var ikke det riktige. Og deretter så gikk det veldig raskt fram til diagnosetiden. Jeg sier litt om det, for diagnosen er så viktig å få tidligst mulig for pasienter. Mm. Og det er noe vi jobber med i foreningen. Vi jobber blant annet også med Legeforeningen for at fastleger skal bli mer obs på mulighetene for blodkreftsykdommer, som er veldig lett å diagnostisere hvis de gjør den riktige blodprøven. Men her ble det gjort. Hun fikk den diagnosen, og vi bodde i USA. Og der fikk en veldig bra handlingsforløp for behandlingen, så hun gikk jo over på cellegift ganske raskt. Eller egentlig så var hun på cellegift i det hun var utskrevet etter første sykehusopphold, uten selv å vite at hun hadde kreft. Så fort gikk det. Men jeg visste det. Og det er helt klart, myelomatose er en alvorlig diagnose. Jeg synes det er viktig å få fram det, fordi vi snakker alltid om hvor lenge man, eller alt man kan gjøre, alt det positive rundt en pasients liv, men det er ingen tvil om at myelomatose forandrer livet både til pasient og de nærmeste pårørende. Du sa noe litt interessant der i forhold til at du visste, og det er jo en voldsom beskjed å få, at enten en selv eller en nærme pårørende har en kreft, og særlig en sånn med myelomatose, hvor du vet at det alltid kommer et tilbakefall, men ikke akkurat når. Mm. Og da er det mange som går og snakker om hvordan det er å leve da, med den redselen, da, for når kommer tilbakefallet. Blir man veldig fanget i det, sånn at man legger livet sitt opp etter, det kan jo muligens skje et eller annet. Eller hvordan opplevde du det? Myelomatose er en veldig individuell sykdom. Ja. Den er kanskje en av de mest individuelle sykdommene man kan ha. Så alle vil ha en forskjellig historie, forskjellig forhold til det. Og for oss så var det at hun begynte på behandling, fikk veldig, jeg tør si, veldig gode leger, og som da sa at dette skal vi håndtere. Hun var opptatt av hvor lenge kan hun leve med det, og det svar hun fikk var at legen pekte på meg og sa, jeg tror han har 7 år foran seg, og det har du også. For jeg sier ikke til noen pasienter at de har mer enn 7 år. Så uten at jeg var pasient, så var det eksempelet han brukte, at målet, vi tar 7 år av gangen, og så ser vi hvordan dette går. Det er ikke bare å gå på Google eller se at man da har en livsperiode så og så langt. Fordi det som også har skjedd, og det skal vi ta med, i den perioden hun fikk behandling, altså kona fikk behandling, så
kom det mye nye behandlingsmetoder i form av nye medisiner. Og det et helt annet bilde i dag enn det var for 10 år siden. Og hvis vi går 20 år tilbake, så var det nesten ikke behandlingsmuligheter. Det var veldig marginale behandlingsmuligheter. Og i dag er det helt nye behandlingsmetoder med medisin, kombinasjon av medisiner, vedlikeholdsmedisiner, som brukes av legene i hele verden. Mm. Så det vi følte var liksom at hun kom gjennom en linje, gjennom stamcelletransplantasjon, fortsatte med vedlikeholdsbehandling, gikk over på ny linje. Og når det begynte å gå dårlig, så nei, hun tok det ganske rolig og bare sa, nei, hva har du til meg nå? Ja. Og da hadde man som regel, i hvert fall i den perioden dere var i USA, tilgang til kanskje mye kliniske studier. Var det ja, du sa at du stod ved likholdsbehandling, hvis det der var... Kliniske studier er ekstremt viktig. Ja. Og hennes vedlikeholdsbehandling var en klinisk studie. En klinisk studie som også har vært diskutert i Norge, som Norge har vært usannsynlig treg i å kunne få gjennomført og få lagt på bordet. Men det var jo absolutt i første stadie av forskning rundt akkurat dette med vedlikeholdsbehandling på myelomatose. Ja. Men totalt sett så fikk hun behandling i USA, som også ble fulgt opp når vi var hjemme, for eksempel på ferier i Norge. Og hun pleide ofte å ha litt lengre opphold i Norge, mens det var sommer og slike ting, og fikk da veldig god backing av lokalt sykehus. Ja, jeg tenkte vi skulle komme tilbake litt igjen til det med kliniske studier, men først så har jeg godt kunne tenkt meg å høre litt mer om forskjellene da på helsemodellen i USA kontra i Norge, for dere har jo opplevd begge deler. Hva er det på en måte som kan trekkes med som gode ting fra de ulike modellene, og hvilke utfordringer har de ulike måtene et pasientforløp har da? Det min lærdom fra USA er at der behandles for eksempel de små diagnosene. Myelomatose er jo en mindre diagnose. Det er 500 pasienter som blir diagnostisert i Norge i året. Det behandles best på større sentra, større universitetssykehus. Jeg skal være litt varsom med å bruke ordet sentralisering, men det jeg følte i USA var at behandlingen var ganske sentralisert, og nå snakker vi om diagnosetidspunktet, det å lage en plan for hvordan pasienten skal behandles, og for eksempel når de skal over på nye medisiner, ny behandling, så vil man naturlig ha leger, sykepleiere, helsepersonale som fokuserer kun på en diagnose. Og her er det innenfor Blodkreftforeningen mange små diagnosegrupper. Det viktige er, og som jeg lærte i USA, det var at man der hadde spesialister som hadde jobbet med den ene diagnosen, kanskje hele karrieren. De hadde en fantastisk erfaring. Vi har også en del av de i begynner å komme ved universitetssykehusene i Norge. Og det fører jo til at min lærdom fra USA er at så snart man har en blodkreftpasient, definert diagnose eller ikke definert diagnose, så bør vedkommende inn på et universitetssykehus. Og faktisk så vil jeg også si det sånn at det kanskje hadde vært riktig å tenke i Norge, som er et relativt lite land, og spesialisere universitetssykehusene innenfor noen få diagnoser. Slik at man kunne si man har 3 sykehus i Norge som håndterer diagnosen eller mistanken om myelomatose. Da vil man komme raskere i gang med riktig behandling. For der vil det være spesialister som går i gang med behandling umiddelbart, og de har en erfaring, og den erfaringen er helt avgjørende for å få den riktige veien fremover. Dette er komplisert medisin, og det er så viktig at man har de beste legene tilgjengelig, og det vil være de med best erfaring og som har arbeidet med disse diagnosene. Det er min største lærdom fra USA, og så kan vi diskutere,
tilgang på medicin, kost, forsikring, alle de sidene der. Mm. Det andre som jeg må si da, at iblant så kan det på disse store sentrene virke litt industrielt, litt maskinelt, liksom det veldig mye mennesker og slike ting rundt. Der forskjellen til Norge at mennesket mye mer i sentrum. Pasienten mer i sentrum, og man føler både omsorg og varme på en helt annen måte. Men samtidig, kona ble jo veldig glad i noen av de legene, eller de legene som behandlet henne, fordi de hadde tid. Og det var toppeksperter. De brukte tid som var nødvendig. Bygge tillit er jo en viktig ting. Ja. Og til pasienter så er det jo bare å si at dere har et godt utvalg av leger i Norge. Så når jeg sier at vi må ha en sentralisert behandling, så er dette rundt tidspunktet når det skjer en diagnose. Når man lager en plan, en behandlingsplan, og når man skal følge opp med nye, for eksempel med nye medisiner eller nye behandlingsmuligheter. Den daglige behandlingen, månedlige behandlingen, regelmessig behandling, det kan skje på små sykehus, kanskje sykehjem, på legekontorene. Det er en ideell måte å få behandling på, etter mitt skjønn. Mm. Så du opplevde det litt fett? Norske, og, det, ja. Og det norske har jo vært litt tregt når det gjelder å ta i bruk nye medisiner. Men der har samtidig legene stått på veldig mye, og for de fleste innledende rundene så har man jo bra medisin. Spørsmålet om en del medisiner som man har fått de siste årene burde være mer aktivt i bruk allerede fra diagnosetidspunktet. Det jo det forskes på, og det det en del leger har sagt det beste. Ja, vi kan jo gå litt tilbake til det, for jeg tenker i forhold til når du da har på en måte vært igjennom det løpet i Norge som med medikamenter som godkjent for bruk, så kommer vi inn på det med klinisk forskning og medisiner brukt der. Hva tenker du rundt, hva betyr det da for myelomatosepasientene at det tilgang til å være med og muligheter til å være med i kliniske studier? Det betyr så mye at jeg mener alle myelomatosepasienter bør tilbys muligheten for å kunne være med i klinisk forskning. Oslo Myelomasenter ved Rikshospitalet gjør en fantastisk jobb, og de jobber sammen med sykehusene, Universitetssykehuset i Bergen, i Trondheim, Tromsø. De gjør jo, og Stavanger også, de gjør en kjempejobb for å få inn nye behandlingsmetoder, utprøve nye behandlingsmetoder, og her kommer vi også særlig inn på å bruke medisiner, kanskje på et tidligere tidspunkt i diagnosen. Så det er veldig viktig at pasienten kommer inn så tidlig som mulig og blir vurdert for klinisk forskning. Det ikke noe man skal sitte og vente på til det plutselig ikke noen andre alternativer. For det visse krav til forskningsprogrammet som legene kjører her. Og der det blant annet at man skal ha litt ulik bakgrunn. En skal være helt nydiagnostisert og kan kanskje få medisiner som i prinsippet brukes for en langtkommen pasient, men kanskje det bedre å prøve den allerede fra dag 1. Dette vil de bestemme, og det viktigste når man får diagnoser eller får leger som sitter rundt i landet, at de tar kontakt med myelomasenteret, arbeider med det, og arbeider via universitetssykehusene for å ta opp nettopp spørsmålet om klinisk forskning. Klinisk forskning jo ikke noe sånn mystisk. Det bare bruk av eksisterende, sikre medisinske preparater som man da vil prøve på forskjellige stadier av sykdommen og se om den kan ha en bedre effekt, slik at man kan gå lengre på den medisinen før man må til å skifte medisiner eller få et opphold i behandlingen. Så det du sier egentlig at vi bør bli flinkere da, kanskje totalt sett til å dra med mer av de pasientene som tilhører lokalsykehus inn i, og gi dem flere muligheter da, i forhold til å være med i kliniske studier? Ja, det finnes jo det vi kaller et pakkeforløp for myelomatosepasienter
som jeg godt mener man kan begynne å revidere lite grann. Mm. Og i det pakkeforløpet så vil jo en hematolog som sitter ved et mindre sykehus si at ja, da har vi den behandlingen sånn og sånn. Mm. Og det er flinke hematologer med masse erfaring, men igjen, noen behandler kun den ene diagnosen og bruker all tid på det. Og de bør være de som kommer i fronten og får pasienten presentert foran seg. Vi var jo litt inn på det med medikamenter, og vi har jo tilgang til en del medikamenter og behandlingskombinasjoner i myelomatose i Norge. Medikamenter som kommer på markedet har jo en viss patenttid. Og som du sa tidligere, at for 20 år siden så var det nesten ikke medikamentell behandlingsalternativ for myelomatosepasientene. Så har det skjedd en enorm utvikling, og en del av de første medikamentene som ble tilgjengelig begynner å gå patent, og da går prisen ned, og så vil det jo da gi en økt mulighet til behandling og behandlingskombinasjoner som man da i Norge regner som kostnadseffektivt. Hva tenker du rundt det? Hva betyr det for pasientene fremover i tid? Det betyr jo at pasientene får da tilgang på en medisin de burde hatt for lenge siden. Det er mitt syn. Jeg synes det er litt trist at man i Norge skal ha hatt en debatt rundt medisiner som har vist suksessfulle, vist å kunne håndtere sånn som myelomatose, at man her har sittet og ventet på at dette skal gå ned i pris i form av patentutløp. Det er en reaktiv, passiv måte å drive medisinsk behandling på. Det er så reaktivt at det går ut over menneskeliv. Ja. Og det er trist at man bruker en del tid på godkjenning av medisiner, at det er uenighet rundt godkjenning av medisiner. Det forstår jeg. Verst av alt er jo at vi får høre at en medisin er for dyr, men vi får jo aldri vite hva slags priser som blir vurdert. Og det er jo Stortinget vedtatt at pris på medisin skal være hemmelig, noe jeg mener en ignorering av pasientinteressen. Jeg synes man skal i hvert fall vite hva det vi snakker om. Koster en pasient 100 kroner, eller koster den en million? Det er jo ting som er relevant for den diskusjonen. Mm. Men Norge har vært veldig langsom på godkjenning av nye kombinasjoner av medisin. De fleste vil si at vi har veldig mye medisin tilgjengelig, og det gjelder tilfeller for myelomatose. Jeg vil si til pasienter at de får tilgang på ny og bra medisin. Og en ting som erfaringen, du spurte om dette med USA, ja. Når en medisin blir lansert i USA, så blir den absolutt registrert og tatt opp av norske leger. De er fullt klare over det. Mm. Og det finnes metoder som de under særlig klinisk forskning kan begynne å bruke slik medisin når det er godkjent av amerikanske myndigheter. Og kanskje aller best når også europeiske medisinmyndigheter har godkjent det. Men da er legene absolutt der, og det følges opp. Og man forsøker å komme i gang med bruk av den medisinen gjennom litt ulike ordninger, hvis det er behov for det. Men det vil jo være litt urettferdig på et vis, for det er jo ikke alle pasienter som passer inn i en klinisk studie. Da. Fordi at det vil jo være gitte kriterier for å bli med i studien i forhold til hvilke behandlingsforløp du har hatt. Så det vil jo kan bli en differensiering. Altså det blir jo ikke et likt tilbud for alle, selv om alle får muligheten eller kan prøves for klinisk studie. Ja, men det er riktig. Og slik vil det alltid være. Ja. Fordi hvis man på et tidspunkt har et antall medisiner og en plan for bruk av det, så kan jo dette fort 3 år senere være annerledes. Og dermed så må jo de som administrerer kliniske studier tilpasse det til pasientens behandlingsforløp. Mm. Og så se hvilke som passer. Men derfor er det også, jeg sa tidligere, at det er viktig at klinisk forskning blir vurdert på pasienten fra dag 1. Ja. Og det gjør de sentrale, erfarne
universitetssykehusene. Skal denne pasienten, har den liksom ulike, man har jo forskjellige målinger og kompliserte blodprøver. Det er ikke komplisert å ta, men det er komplisert å analysere det. Og ved tre sider med data så leser de jo pasientens status, kromosomsituasjon for eksempel. Mm. Da har man det, og så kan man vurdere kanskje denne pasienten skal være med på en klinisk forskning fra dag 1. Men det kan også være at man sier denne pasienten har en bakgrunn, fordi diagnosene er så forskjellige. Myelomatose er ikke bare myelomatose. Da kan man si at vi lager en behandlingsmodell som passer inn for å teste ut medisin underveis. Mm. Men det vil ikke være likt, for pasientene er ulike. Riktig. Pasienten får diagnosen på ulike tidspunkt, og det er jo mange pasienter som har hatt myelomatose i 5 og 10 år. Mm. Det er klart, de har jo fått den medisinen og beste medisinen som var tilgjengelig for 5 år siden, eller 10 år siden. Og plutselig så skal man da over på en klinisk forskning som betinger en annen type behandling. Så, nei, så den sammenligningen, det blir epler og pærer. Ja, den blir vanskelig. Og det er jo litt sånn at, det har jeg tenkt litt på noen gang, når man gjør sånne vurderinger i forhold til hvem, altså hvilke legemidler da, som skal bli tilgjengelig i en kost-nytteverdi, det er litt relatert også til en artikkel jeg leste i går, hvor en dame på noen og 30 år, da var tom for behandlingsalternativ, og da må reise til utlandet for å få videre behandling. Det blir jo ikke helt rett det heller. I hvert fall altså, vurdere i kliniske studier, særlig på myelomatose, så er jo pasientene ganske mye eldre, og det er jo det som legges til grunn da. Altså de studiene legges til grunn for hva som godkjennes. Hva skal man gjøre da for de yngre der, med kanskje aggressiv sykdom som har behov for behandling som vi ikke har i Norge i dag? Nei, jeg ser ingenting i veien for at pasienter skal behandles i utlandet. Nei. Men så får man da lage et system for det, og det bør være håndtert av klinikere og de som da tar avgjørelsene her, og det vil være leger. Og igjen, ja, jeg må tilbake, de som arbeider med dette hele tiden. Dette er ikke noe en fastlege eller kanskje en lokal hematolog vurderer, men det er noe som noen få leger som arbeider med dette hele tiden kan vurdere, og da vet de plutselig at jo, i Frankfurt eller London eller i USA et eller annet sted, så kan man behandle dette, og så får det være da et system som gjør at pasienten kan sendes dit, og det kan være bra. Det er ikke noe galt i å arbeide internasjonalt, fordi i Sverige så er de flinke på en del ting, i Norge på en del ting, og vi kan også tenke oss et bedre nordisk samarbeid. Mm. Og da kan man ha bedre spesialisering ved visse sykehus, også på nordisk plan. Ja. Og det skjer ved en del blodkreftdiagnoser. Mm. Og må man utenfor Norden, så må man utenfor Norden. Det er spesielt, og jeg forstår det, fordi det som har vært påpekt er jo at man sier at man regner det de kaller livskvalitet. Mm. Og så tar man utgangspunkt i at gjennomsnittsalderen på myelomatose er 70 år ved diagnosetidspunkt. Og da vil jo selvsagt noen som er 35 eller 25 år føle seg helt skjøvet til siden når de får vurdering av hvilken medisin de skal ha tilgang til. Mm. Jeg ser jo at vi kan sikkert prate lenge, men jeg, i hvert fall et spørsmål jeg har lyst til å ta før vi er ferdig med praten, og det er jo i forhold til samarbeidet, pasientforening og industri, så føler jeg at vi har et samarbeid innenfor de rammene vi har lov til å samarbeide på, som er godt, men så vil man alltid vite hva er det man kan gjøre bedre eller mer av fra vår side som da vil gavne pasientene mer. Hva tenker du rundt det? Ja, jeg føler at det er et godt samarbeid, som du sier. Og vi har jo både med firmaer og legemiddelindustrien og andre, så har vi jo god kontakt. Føler samtidig at det kan godt være større åpenhet. Større åpenhet fra firmaenes side. Det er en viss sånn selvpålagt begrensning i hva man informerer om, og der kan både
myndighetene, firmaene og klinikerne, pasientene, en gruppe, godt ha en bedre dialog, mer åpen dialog, og kunne diskutere ting av felles interesse, og lage felles handlingsprogram, for eksempel. Det ting jeg mener man kan gjøre, og som har jo påpekt mange ganger, at diskusjonen om pris blir jo helt vanvittig når man ikke vet hva vi snakker om. Og for pasientens side så jo ikke det så viktig. De opptatt av å kunne få behandling. Og det aller viktigste en pasient trenger, det trygghet. Det å vite at ting under utvikling for de. Og hvis et samarbeid mellom legemiddelindustrien, blodkreftforeningen, gjerne også myndighetene, altså litt flere med for å finne muligheter for åpenhet og informasjon til pasienten som bidrar til trygghet. Mm. Det det aller viktigste. Ja, oppi det der, og så tenker jeg at det kanskje vi skal snakke litt om før, men det med brukermedvirkning i en del av de prosessene, da, politisk og så videre. Hvor står vi der? Brukermedvirkning jo blitt et veldig fancy uttrykk. Ja. Det skal man ha overalt. Hva betyr det? Og der har vi god kontakt med både forskningsmiljø og egentlig helsemiljø, men kanskje spesielt forskningsmiljø. Ja. Og de forskjellige lokale helseenhetene. Vi mener jo at det å være brukermedvirker er en viktig rolle for pasienter. Ja. Vi har en rekke blodkreftpasienter som brukermedvirkere. Men samtidig så dette et komplisert område, og det veldig lett å bli overkjørt av fagekspertisen. Og det sier til alle som brukermedvirkere at dere kan noe som forskere og leger og andre ikke kan. Dere kan fortelle om erfaringer som pasient. Og min erfaring med leger at de har behov for å høre det igjen og igjen, som pasient, legeforhold, men også i en brukermedvirkningssammenheng, hvor man da møter en del forskere som jo lever i en litt egen sky, av avansert sky, men det bare å ta på seg rollen som pasient og berette hva det egentlig en pasient på jakt etter. Og det pasienten på jakt etter, det behandlingsmuligheter, trygghet, livslengde. Det slike ting som viktige spørsmål, pluss å kunne ha et normalt liv som mulig med de nærmeste som rundt dem. Det faktisk det pasienten vil ha. Mm. Det synes jeg var fine ord å avslutte med. Tusen takk for praten. Ja. Jeg har fått et bedre bilde enn det tallet i statistikken som pasientene av og til utgjør for oss. Så det setter jeg stor pris på. Og så tenkte jeg samtidig å oppfordre litt de pasientene som kanskje har fått en blodkreftdiagnose til å ta kontakt med blodkreftforeningen, melde seg inn der, få informasjon, få kanskje en likeperson som gjør at de kan få annen type informasjon enn de får på sykehuset. For det en god ressurs for dem som pasienter i Norge i dag. Så tusen takk for praten, Ola. Mange takk. Ja, takk for reklamen. Og vi setter pris på at folk kontakter oss, blir medlemmer, eller bare deltar på møtene våre. Vi har jo masse publikasjoner, materiell og informasjon som vi med glede sender ut. I neste episode av Celltalk så skal jeg jo se litt videre på det med forskning om myelomatose. Og da skal jeg ta turen til Trondheim og snakke med to dyktige hematologer der, som både ser pasienten i klinikk, men også driver med forskning, og da særlig på myelomatose. Så håper du har tid til å høre litt på den episoden, for da vi litt tilbake igjen til det vi har snakket om, som viktig for pasientene. Ja, vil gjerne høre fra nyheter fra St. Olav, og hvordan de ser på det. Der har vi et nært samarbeid.